9-0 etter å skåre 3 i første og 6 i andre. Jeg kan ikke forklare det på en måte, at det er helt ubeskrivelig. Det må oppleves. Jeg har vært med på det, gutt. Ja, det seriemester har jo vært med og vært, ja, det var 8 gang før da, 9. gang din her. Men med 9-0 så tror jeg den her sitter ganske lenge, gutt. Ungt og gammelt og fysioterapeuter, leger og alt, de går jo bare og smiler noe. Et bløtkalk i hvert fall i hele dagen.